Ja, vi er på vei nå opp i et lite område som fra gammelt av ble kalt for Gryten. Så hvis du prøver å se for deg at du tar vekk alle husene, så var her bare en liten vei, masse natur og skog. Og omtrent her oppe vi ser disse bilene nå, så var det en lav enetasjes bygning med en nærbutikk blant annet, og selvfølgelig masse andre. Som det var typisk å ha helt opp til ca. 70-tallet. Det har vært en enorm utvikling og utbygging her i de siste 8-10 års tid. Så nå er vi her i Wilhelm Bjerknes vei. Og som dere ser den svære rundkjøringen her. Ja, det er morsomt, men det er den gamle treeren sitt endestopp. En gang i tiden, i over 35 år, så gikk altså da denne bussen her helt ifra Sletten til Åsane, fra en bydel til en annen.